Hei, velkommen til en ny episode. I denne episoden så skal vi snakke om isbreer. Så i sommerferien, så var jeg på en biltur på Vestlandet. Og da reiste vi til Jostedalsbreen, en sidearm, altså en arm av isbreen som går nedover dalen, som heter Nigarsbreen. Og det var utrolig spennende. Det er utrolig å være nær en isbre. For det første så ser du smeltevannet, altså vannet fra isbreen, som er helt blått, som renner. Du får en sånn helt lyseblå og kjempevakker elv som renner ned fra innsjøen. Det er helt utrolig å komme nærme isbreen. Du kjenner at lufta blir kaldere, fordi isbreen er så store, det er så store mengder med is, at det påvirker klimaet rundt omkring. Så det påvirker klimaet i dalen. Så i daler med isbre så er det kaldere på grunn av at isbreen skaper kalde vinder som går nedover i dalen. Så dette gjorde jeg i sommer. Jeg synes at isbreer er noe av det kuleste vi har i Norge. Det er noe av det som interesserer meg mest med norsk natur. Det er noe av det jeg synes er kanskje mest spektakulært med norsk natur, altså isbreer, og hvordan det former landskapet vårt. Og enkelte plasser, i Luster kommune for eksempel, så har man til og med en helt blå fjord på grunn av smeltevann fra Jostedalsbreen. Så isbreer har hatt en utrolig stor betydning for Norge, spesielt før. Isbreene har formet det landskapet vi har fått, som vi har nå. Det var isbreene som gjorde at vi nå har disse fjordene og fjellene og dalene, altså den norske naturen, hvordan den ser ut, er formet av isbreer som gravde seg ned i jorden og skapte fjorder og bratte fjell. Dette ble altså skapt av isbreene under istida. Men så økte temperaturen rundt 10 000 år siden, og isbreene forsvant. De forsvant helt, fordi isbreer er veldig sensitive for klimaendringer. Så når det blir varmere, så smelter isbreene. For isbreer er hele tiden avhengige av at somrene ikke er for varme, for hvis det er veldig varme somre, så kommer isen til å smelte. Så den smelter mer og mer og mer. Hvis det er en kald sommer, så holder isen seg bedre, da smelter det mindre. Og så snør det på vinteren, og hvis det er mye snø på vinteren, og hvis det er en kald vinter med mye snø, så vil isbreen vokse. Så det går i sånne sykluser. Noen år så er det kanskje en veldig snørik vinter. Det kommer masse snø, men så blir det en veldig varm sommer, som gjør at selv om det var mye snø og isbreen vokste på vinteren, så smelta det så mye at man får en slags balanse. Eller så kan den vokse i noen år og krympe i andre. Men gjennomsnittstemperaturen er det som betyr noe. Det er derfor vi sier klima og ikke vær. Altså lange endringer, lange perioder. Så hvis det er klimaendringer, hvis det blir varmere klima, så vil isbreene litt etter litt bli mindre eller større, alt etter om det blir kaldere eller varmere. Det ser vi også i dag. I dag så krymper isbreene. Og det var noe jeg la veldig merke til når jeg var med disse her isbreene i sommer, Nigarsbreen for eksempel, som har krympet. Og det kunne vi også se på turen, for man kunne se slike markører at her var isbreen i 2010. Her var isbreen i 2000. Her var isbreen i 1990. Og du må liksom lenger og lenger tilbake. For hvert år, altså isbreen var mye større før
enn den I dag. Nå må man gå mye lenger, langt nærmere fjellet for å komme til isbreen. Og dette viser veldig tydelig påvirkningen av klimaendringer i Norge ved at isbreene blir mindre og mindre og mindre for hvert år. Og bare i løpet av de siste 20 årene så har mange isbreer i Norge mistet flere 100 meter med is. Så dette er ganske dramatisk. Så dette viser litt fremtiden til klimaendringer. For når vintrene blir varmere, og kanskje at snø kommer som regn, og at snøen kommer senere, så vil isbreen vokse mindre på vinteren. For husk, isbreer er helt avhengig av at det kommer masse snø på vinteren, sånn at snøen komprimeres, den blir kompakt, og blir en del av isbreen. Og isbreen er også avhengig av at somrene ikke er for varme, for da vil mye av isen smelte. Så vi har hatt ganske varme somre i Norge i det siste, som har gjort at mye is har forsvunnet, og isbreene har blitt mindre. Ok, hva vil skje i fremtiden? Vil vi miste isbreene? Det kan skje, men for at all isen skal forsvinne, så må det nok gå litt lengre tid. Men det kan være at i år 2100 så vil ikke Norge ha flere isbreer. Litt avhengig av hvordan klimaendringene fortsetter å utvikle seg. Så hvis klimaendringene fortsetter å utvikle seg, så kan det være at hvis det blir varmere og varmere og varmere, så kan det være at vi vil miste isbreene i Norge. Og dette har skjedd før. Det skjedde for 11 000 år siden, 10 000, 11 000 år siden. Da mistet vi også isbreene fra den siste istida. Så isbreene kommer i sykluser, som jeg sa. Vi ser veldig fort klimaendringer på isbreene. Så det har vært varmt før. Det har det. Og disse går oftere i sykluser, så man får kalde perioder, da vokser isbreene. Varme perioder, da går de tilbake. Så isbreer har kommet og gått, men det som er litt spesielt er hvor kjapt endringene skjer nå. Og også at forskere knytter dette til menneskeskapte klimaendringer, altså utslipp fra mennesker, menneskelig industri, at det først og fremst har med CO2 og klimagasser som mennesker slipper ut, at vi får disse klimaendringene. Men jeg tenkte at vi også kunne se litt historisk på isbreer, altså at isbreer ikke alltid har vært slik de er i dag, at de ikke alltid har eksistert, og de har også vært mye større enn de er i dag, eller for 20 år siden, eller 30 år siden. For isbreene i Norge nådde sitt toppunkt, altså sitt største, i hvert fall i menneskelig levetid, i 1751. Så i 1751 så var isbreene på sitt største i Norge. Og de begynte å bli mindre allerede etter 1751, altså før industrialiseringen, før store menneskeskapte klimaendringer. Og det var på grunn av kaldere klima, ikke varmere klima. Det var i den lille istida. Så igjen så viser det at isbreer er utrolig sensitive for klimaendringer. Så i den lille istida, som varte ca. 1300, mer eller mindre, til ca. 1750-1800, så ble isbreer større og større og større, fordi det var kaldere, mer av isen holdt seg på sommeren. Det var kalde somre, som gjorde at mindre av isen smelta, og så kom det snø på vinteren, som gjorde at ikke så veldig mye snø smelta, men det kom masse snø på vinteren, som over en periode gjorde at isbreene ble større og større og større. Og da var faktisk folk i Norge redd
for at isbreene bare kom til å fortsette å bli bare større og større og større. Og det var faktisk også folk, bønder, som levde i dalene med isbreer, som måtte flytte på grunn av at isbreene ødela åkrene deres, gårdene deres. De bare forsvant under isen. Isen bare kom nærmere og nærmere og bare knuste hele gården. Så det litt gøy å tenke, eller ikke gøy, men interessant å tenke på at i 1751 så var de redd for noe helt annet. De var redd for at isbreene skulle fortsette å bevege seg og bli større. De var redd for at isbreene skulle fortsette å øke. De var ikke redd for at isbreene skulle forsvinne, som vi i dag. Så, og det viser litt et interessant historisk perspektiv på isbreer. Og faktisk så kan man også se at isbreer var mye, mye, mye større i malerier fra denne perioden. Så isbreer veldig interessante. Det viser klimaendringer veldig tydelig, både når det blir kaldere og når det blir varmere. Og nå, som det blir varmere, så isbreer noe av det første vi kan se at endrer seg. Og det endrer seg veldig kjapt. Så hvis dere vil reise til Norge, besøk isbreene nå, mens dere kan, og mens de ennå tilgjengelige. For de kommer til å gå lenger og lenger og lenger og lenger oppover. Og det kommer til å bli vanskeligere å se isbreer i fremtiden. Så jeg vil anbefale alle å se isbreene nå, mens det mulig. Det et veldig mektig og vakkert syn. Ok, det var alt for denne episoden. Ha det bra.